Altså, jeg utholdende lente og arbeid kjøtt, og anker sier at jeg tror kjøtt for kjøtt. Og dette må jeg få lære meg i politikken, og kanskje være som jeg er tydelig gjør. Men det er talent jeg har. Jeg har alltid vært i fattelsenøver, og her fra unge årene har jeg haft et visst tilknytt til fattelsen, og her har jeg ikke fyrt til årene haft en viss løyklod utenfor kulissen der, som man sier. Men jeg har vært aktiv i politikken før, det har vi ikke. Advokater, du har vel å finne semier, og du har vel å få parter til å ta seg sammen til en parter av akkurat arbeidet. Og her er alltid det kan bidra jeg ved å røyde først om politikk, sånn at han kanskje vil være lagt rand på å finne semier, heller enn at det som man ser det er ved de smule mørlottene som alltid gjør seg alt annet, og det er ikke ved avsemmene som alltid gjør. Innenfor mitt fag pleier man å si at en lovgave skal være sosialt akseptert. Hvis ni sier det, så visker han ikke. Og det er alltid at først politikere er ikke glad med at det krever undertøk i falsen og vidt en lov om man samtidig. Og hva med avstofag kan være klar at tegnene mindre av flottene som en ultrakonservativ flokk som bærer er for TFAVO. Men folkavlokken er en flokker for ødel. Flokken har også bo på en helsepolitikk og omkværelsepolitikk. Vi vil ha bøte om visen til familiene, også til at en sosialt herre strakter i samfunnet. Så vi har sannlig bo på alle de viskiftene som er flokker inn og sier seg har patenter på. Folkavlokken er jo også en større flokker. Han har undertøkket av nesten en fjøring av flere folk, så det er ikke sjølt at i folkavlokken er ikke bare røyere og røykmenn, men også en vanlig folk. Jeg halde at folkavlokken er friøtt. Jeg heter Kristian Andreasen. Jeg stedde opp for folkavlokken. Til å lese mer om hva jeg stander for en av faldere som jeg har gjort, så ligger jeg min Facebook-sugjøren.